Hei, og velkommen tilbake igjen til Mamma Squish. I dag har jeg fått enda en pakke fra Squishy Shop, som jeg skal åpne for dere. Vi må se på den saksen. Sånn. Så. Det første jeg drar ut her er en J-Dream Steam Bun. Den ser sånn sett ut. Her er taggen. Så har den en sånn liten sånn papir som skal være under. Den er ganske dense, men veldig slow rising. Og kjenner jeg tviler på den lukter. Nei, lukter ingenting. Her er taggen. Ikke spør meg hva som står på, for det vet jeg ikke. Men dette er i alle fall J-Dream. Neste jeg drar opp er, skal vi se. Dette er litt kult. Det er en squishy, det er Tokyo Luxury Soap. Som jeg så de hadde. Det er egentlig en ganske sjelden squishy, tror jeg. Ikke sånn super squishy, men kule, synes jeg. Så jeg åpner den helt forsiktig og tar den ut. Så. Her er den. Ser ut som et såpestykke. Og lukter, ja, lukter godt. Lukter sånn cinnamon-lukt. Sånn som, det er jo, cinnamon er jo kanel, men den lukten som heter cinnamon, den lukter litt annerledes. Det er typisk sånn amerikanske lukt, holdt jeg på å si. Lukter veldig godt. Og den er squishy, en veldig dense. Men den er squishy, men den er ikke slow rising. Men den har en greie pop-up. Veldig fornøyd med den. Neste jeg tar ut er, en ekstra. Og det er den Cutie Creative sin Sugar Bun. Og her har jeg fått den vanlige lappen der det står Thank you 10, så du kan putte inn når du bestiller, så får du 10% avslag. Men de siste gangene når jeg har bestilt nå, så har ikke den funket. Så jeg får ikke lagt den inn, og dermed så får jeg ikke 10% avslag. Så det er veldig dumt, synes jeg. Så jeg vet ikke hva det er. Jeg har prøvd å kontakte dem, men de svarer jo ikke. Her er den. Her er taggen. Denne har jeg fra før, så denne kommer jeg sannsynligvis til å selge. Den er veldig fin og veldig squishy. Lukter på den. Ups, den er borte i kameraet. Skal vi se. Jeg har ikke lukket den til å åpne den, så se. Den lukter blanding av brød og kjemikalier. Men den er veldig fin. Det er den. Neste jeg drar ut er en til Steam Bun fra J-Dream. Vi tar opp den nå. Her er den. Den også er oppe på et papir. Veldig squishy og ganske slow rising til å være J-Dream. Her er taggen. Veldig kul. Neste jeg drar opp er, la meg se, enda en Steam Bun fra J-Dream. Bare la den der posen, trenger ikke ta ut alle. Neste fulgte med i sted, det er en Steam Bun det også. Den ligger inni et papir, den på en måte. Vi må se, denne kan jeg åpne og se hvordan den funker. Vi må se her. Den er sånn, her er taggen. Og så
Nei, du kan ikke ta den. Jeg trodde jeg kunne ta den ut, men den henger fast. Ja, den henger fast til det der. Kult. Neste jeg drar ut er... Oi! Jeg har fått enda en ekstra. Skal jeg si. Denne har ikke jeg bestilt, så dette må jo være en ekstra. Den er veldig... Veldig spongy, de vil se, men den er veldig kul. Jeg aner ikke hva dette er for noe. Eller vent litt, jo. Kanskje det er de som jeg bestilte. Det er J-Dream, faktisk. Da dette er mykt, og så er dette hardt. Det er J-Dream. Jeg har bestilt de. Jeg bare trodde de var... Jeg trodde J-Dream... J-Dream pleier å være litt små, sånn som dette. Sånn at når han er så stor, da, så har jeg liksom ikke... tenkt at det er det, men det er det faktisk. Ikke, han er bare myk, han er veldig sånn, litt sånn stressballmateriale på en måte. Neste inni her, det er et sovebestykke til. Den er sånn som den andre. Kanskje litt mer squishy. Vi lukter på den. Åh, den også lukter sove, men den lukter en annen lukt. Skal vi se, den lukter en gang til. Jeg vet ikke, den lukter godt. Jeg klarer ikke helt å plassere lukten, men jeg trenger ikke ta den ut av pakken siden jeg tok den andre. Veldig kule. Neste oppi her er en til J-Dream bun, og den er også akkurat like, den er veldig sånn svampete. Og så er dette her hardt, og kremen inni her også er hardt. Men veldig kul og veldig, ser veldig ekte ut. Hvis jeg skal åpne den, så kan vi ta den ut og se hvordan den ser ut. Den ser ganske ekte ut. Så er den veldig sånn svampete, jeg skal lukte. Åh, æsj, nei, den lukter bare ekkelt. Men kul, kul å se på. Neste jeg har oppi her er en til J-Dream, og av de små steambunsene. Da tror jeg dette var den siste av de. Neste jeg drar ut er denne her, og den er litt kul. Dette også er J-Dream. Det er en liten mandarin stretch. Som jeg... Åja, den henger i papiret, kan vi se. Og holde den sånn da. Som er litt sånn klisset og rar. Den ser egentlig ganske realistisk ut. Der det er på en måte halvveis skrelt av dette her. Og så... en squishy. Veldig rart. Er det noe inni her, så tid til når jeg klemmer på den. Veldig rar. Og kul. Så er det litt kult at det er J-Dream. Det er den. Neste jeg har oppi her er den siste av disse her. Det var et set med 3 stykk. Jeg har også sagt at disse her, alt dette er hardt. Og så er dette squishy. Det er den. Den ser ganske realistisk ut, den her også da. Vi ser jo ut som det er et bjørnebær og bringebær eller et eller annet sånt. Kul. Og den siste er et til sovestykke. Det var sånn sett med 3, eller du kunne kjøpe en, men jeg valgte å kjøpe alle 3. Så jeg synes det var veldig kul. Og så er de nok litt sjeldne. Jeg skal lukte på den. Den lukter helt, helt akkurat som et sovestykke. Helt sånn plain, men god sovelukt. Veldig kul. Det var det jeg hadde for i dag. En skikkelig J-Dream pakke. Husk å like og abonner. Jeg kommer sannsynligvis snart å ha en giveaway på denne kanalen. Så like og abonner, så får du med deg min neste video.
Jeg har masse pakker som venter. Ha det bra!